Ah. Den ingången har så loaded för mig. Ja. Oj, det här var det fint. Jag tror säkert jag kan finna någonting. Jag kan måste klara att finna vägen ut igen. Även bara ut. Men alltså, detta är ett problem. Det, uansett hva grafikkortet jeg har, så er det problemet, det ser vi jo. Jeg skal sende en snapp av hvordan det ser ut for meg nede I bunkeren her. Ja. Ja, for det har aldri vært noen problem for meg. Foran, ska vi se, hvor vi går på her? Express, unnfall. Jeg kan ikke gå inn her, det går ikke an for meg å bevege meg der inne. Oi, jeg faller gjennom. Jeg under, nede I vann under hele kartet. Seriøst? Hvordan skal jeg klare å komme ut herfra? Nå skal jeg få svømme inn I safen. Jeg kan se røttene på trærene. Det på tide å begynne å ta opp her litt. Ja, jeg tror det. Hører bil komme. Ja, ser de. De sør-vest. I og med at det vann, så kanskje jeg skyter heller. Vet du hva, jeg kan svømme bort denne bygningen her borte, så kan jeg kanskje komme opp på en av de. Ennå en SQS. Ja, jeg løper her med umpen min. Åh, skade da. Så du snappen her, va? Nei, jeg har sett den. Får du et innblikk I hva verden jeg lever I? Jeg har tatt med 120 kuler til skar, men jeg kan egentlig bare droppe den, kan jeg se. Ja, jeg kan ikke drepe noen. Jeg er mest spent på hvordan jeg skal komme opp herfra. Jeg ligger ump I dette huset her, sier jeg. Jeg ser han unnifra. Jeg kan se opp gjennom gulvet, jeg ligger hagle. Jeg ligger herfra en ump. Marken på en. Ok. Problemet med svømmingen at jeg har ikke først en sjanse til å... Jeg kommer ikke først å beveget meg fort nok. Du skal se om jeg ser hvordan jeg kommer ut. Jeg kanskje kan trykke meg opp I bilen hvis du ser over meg. Eller ikke rett over, kanskje. Det en bil som driver og leter her. Hey guys, stop! Hold på sånn at... Nei, jeg vet ikke om jeg har det. Hvis de ikke tok våre spil nå da? De stoppet. Ja, det kan være. De stoppet derfor det huset her som jeg... på vei bort til. Nå jeg veldig nærmt opp til bakken. Det var jævlig vitt hvis jeg kommer opp igjen. Nei. Vent, nå går jeg bort til bilen de er, så ser om jeg kan trykke meg opp I bilen. Nei, jeg kom jo mot deg. Ja, jeg kan ikke trykke meg opp. Jeg rett under bilen de er. Jeg kan ikke trykke meg opp igjen. Men det en rampe borte med huset da, kanskje jeg kan gå bort på rampen.
Kom du igår? Oj! Men det, det går igen. Kom du igår? På en måte.